Vi er. Bare hente bagasjen min. Ja, jeg kunne tenkt på å følt meg litt yngre. Yes. Gjensidige. Ja. Jeg har det, skjønner du, men hvor var det han hadde lagt det? Ja. Hun har vel fått en sånn mapp også. Jo, men det... Det var så mye latterlig i hele prosessen, jeg tenker. Det hendte at det ikke er mer magi. Det startet med å friskmelde meg på trygdekontoret etter en telefon til en fysioterapeut som ikke har en grunnutdanning. Etter det så har det gått slag i slag. Det... Det er litt sent på dagen, men jeg finner det ikke vært. Hva er det nok? Enten herene eller derene. Ja, men jeg så deg jo i morgen. Oslo, eller? Ja, jeg jobber stort sett, kanskje. Nå husker jeg det. Det var jo du som hadde en bunke med CD oppi og hele suppen. Stemmer. Så, det innkallingsbrevet, eller det brevet fra Gjensidige, det ligger der, så det har jeg ikke med. Men, jeg vet jo hva saken gjelder. Yes. Så, jeg tenkte at jeg skulle
forklare min rolle oppi det her. Ja, det er litt sånn viktig å forklare til deg. Ja. Du husker ikke om det arbeidsulykke eller bilulykke? Arbeidsulykke. Og da er det sånn. Og hvilken dato var det? Det var den 24. i 11. i 2004, var det? Ja, det var det. Jeg har en del papirer med meg. Ja, det er ikke så viktig, bare... Du kan si at min rolle oppi det hele er følgende. Altså, jeg fikk jo en forespørsel her for jul. Yes. Om å skrive en sånn at det er litt sånn her. Jep. Og da spør de meg å følge det. Om jeg kan sannsynliggjøre at dine aktuelle og nåværende plager yep. er forårsaket av arbeidsulykke. Jep. Altså, det er derfor du er her. Yes. Og da er det slik da, som du sikkert skjønner, Vigel Sankens natur, at det er det bare to mulige utfall. Ja, nei. Ikke sant? Yes. Så jeg sitter mange av Espen Olav, og enten synes han var en hyggelig kar, eller synes han var en jævlig. Ikke sant? Det er jo det som blir konsekvent. Det som teller for meg, det er at det blir gjort menneskapelig vis. Ja. Jeg har en sak her som jeg har kjørt inn, og den har jeg truet med politianmelde, fordi at... En sakkyndig, han har ikke engang tatt i meg, og påstår han har gjennomført undersøkelser. Men parallelt i galskapen, så var jeg til kirurgen som opererte meg. Og han gjennomførte den testen. Og det var da med 14 dagers mellomrom. Og likevel så han av foretrekket og... Men jeg har ikke noe ting. Nei. Men du kan si at... For å skjønne, ikke sant? Det her er jo det som han sa, det er ja eller nei. Ja. Og så kan du si som sånn at hvis man er utsatt for et eller annet arbeidsplass, så la oss si at vi kan dele det opp i to følger. Du har det som vi kaller for åpenbare skader. Og så er det det som kaller for ikke åpenbare skader. Så det kan godt være at noe som skjer, og vi klarer ikke å påvise åpenbare skader. Uten at du har knekt et fot, eller et øre, et eller annet. Altså det er åpenbart. Ja. Ikke sant? Så er det sånn da med sånne hendelser, så er det ofte det at du får faktisk problemer. Selv om ikke vi klarer å påvise en åpenbar skade. Ja. Ikke sant? Og da bruker vi begrepet ikke åpenbare skader følger, når vi skal sannsynliggjøre det sammen her. Og da er det fire kriterier, Tore, som må være oppfylt. Nok energi. Yes. Så skal det foreligge dokumentert akuttsymptomer. Ja. At du har undersøkt et doktor og så videre. Det var jeg ikke. Nei, og så skal... Jeg var på sjøen. Ja, men... Jo. Ja. Så skal det foreligge det vi kaller for dokumenterte blodsymptomer. Du kan si at i starten så er man jo verst, og så blir man litt bedre, men forsvinner ikke. Mhm. Kriteriet skal være oppfylt. Og så er det et kjernekriterie som skal oppfylle at det ikke er andre like sannsynlige årsaker. Ja. Så det er det som, når jeg sitter og gjør det her, jeg tror jeg gjør det på ordentlig nå. Ja. Så er det liksom åpenbart, da begynner det å ta på komplikasjoner i forhold til det. Også der du, vi ikke har påvist skada, så bruker vi begrepet ikke åpenbart, og da er det som sagt fire kriterier. Ja. Også sier da jussen da, jeg blir jo som forsker nå, liksom du sier at sannsynlig sammenheng med, hvis det er mer enn 50%, 50,2, så er det juridisk en sannsynlig sammenheng. Ja. Jeg som holdt på med forskning, tror jo ikke bare det i det hele tatt. Men det er litt begge mitt i dag. Holde meg til loven. Yes. Det er min plikt å gjøre. Så er det 50,3, så er det sannsynlig sammen. Jep. Så liksom, det er det her med hvordan vi sannsynlig gjør. Og så er det da, hvis det er en sammenheng, så ber jeg meg også en mandat og sier at da skal jeg anslå graden av ulykkesrelatert invaliditet. Ja. Og da er det sånn at kan ikke jeg tenke på hvilket som helst tall.
Nei. Da har vi en tabell. Yes. Utarbeidet helse- og sosialdepartementet, og da står det at hva vet jeg, vondt i hodet eller vondt i kneet, etter annet. Jep. Og så er det viktig nå å skjønne, og det er svært viktig. Nå er ikke jeg din doktor. Nei. For da kunne ikke han ha skrevet på meg her. Du har vært innhavig. Yes. Heller ikke en side, sier dere. Du er en nøytral person. Jeg er nøytral. Det betyr at jeg ikke er part i saken. Ja. Og det er viktig å være klar over. Yes. Uansett med hva som måtte komme ut, er jeg ikke part i saken. Og det betyr det at når vi er ferdige med hverandre i dag nå, ja. Og for Guds skyld ikke snakke med meg, for jeg har ingenting med det du gjør. Nei, jeg er klar over det. Ja. Så det er liksom... Yes. Min rolle oppi det hele. Er det noe du lurer på i forhold til det? Nei. Det, jeg har holdt på i 6 år, så jeg har stort sett gått igjennom det meste. Nei, men jeg synes det er greit å bare avklare hvordan ting er. Yes. Så at man... ja, man er jo ikke her for gøy, og det er jo en... Det er jo en grunn og så videre. Ja. Man skjønner hvordan vi jobber. Nei, det, for meg så blir det jækla tåpelig, for en spesialist begynner å omskrive. Det som skjedde, det var at det hadde samlet seg opp en masse vatten. Ja, men du får ikke lov å fortelle det. Nei. Jeg kjenner bergenser, altså nå holder jeg deg litt i landet. Yes. Vi kommer til det. Jeg må ha struktur her, vet du. Ja. Ettersjekke nordlendinger, du sier det samme en gang. Det er godt. Jeg liker folk som sier ja og nei. Du, Tore, er du gift? Nei. Skilt. Skilt. Ja, skilt. Bor du alene, eller har du... Jeg bor alene. Ja. Har du noen barn? Jeg har en datter og 2 barnebarn. Det er 2 barnebarn. Bor du i egen bolig? Ja. Nei, ikke egen. Jeg leger. Bolig. Har du noen søsken? Jeg har 4 brødre. 1 eldre og 3 yngre. Foreldrene dine, lever de, eller? Far lever, ikke mor. Greit. Hvordan utdanning har du? Jeg er utdannet kokk, og så har jeg da ekstra utdanning som jeg kaller for steward. Så ja, kan vi si at... og så har jeg da... 10.9.55. Ja, rett og igjen. Jeg har gjort alt jeg kan for å være aktiv selv om ikke jeg er i arbeidslivet. Nå tok du fagbrev som kapper. Det løste jeg i 79, men da hadde jeg seilt allerede noen år på dispensasjon. I 79, og så nå til ble det stuert i 81. Ja, 81. Og så... Og mine gamle dager så har jeg holdt på å studere film- og TV-produksjon. Ja, det er jo ikke dumt det. Nei, må han ha noe å gjøre på. Når du begynte å se det ut? Utenriks startet jeg i 75. Men da hadde jeg allerede fiskerierfaring, og jeg hadde... en ferge før militæret, så det var vel i 73. Men før det så hadde jeg også jobbet på i hotell og restaurant. Ja. Og jeg sa at du begynte å se det ut i 73? Ja. Og siden det har du jobbet... Ja. Jeg har jobbet plattform, jeg har jobbet... Jeg trodde jeg hadde tatt med CV'en, men den ligger selvfølgelig... Men bare sånn kort. Ja. Hvor lenge var det utenriksfart da? Utenriksfart holdt jeg på... Fra 75 til 2004, og så startet jeg offshore, jobbet på plattform i 5 år. Fra 2004 da? Ja. 2009. 2009. Jep. Ok. Og da ga jeg meg på grunn av... jeg ble skadet i nakken. Ja. Og så jeg fikk noe epileptisk lignende anfall, ja. Og jeg var til en masse undersøkelse uten at jeg fant ut av det. Ja, ok. Men altså, så fra 2009 så har du ikke vært i jobb? Jo. Jeg var ute av arbeidet i
Nei, 2009. Ja. Du sa plattform fra 2004 til 2009. 1984. Jeg var meg i 84. 1984? Ja. Til? 89. 89? Yes. Så vi sa at du ser til utenriks fra 73 til 84? Ja. Ok. Og da var jeg ute av arbeidslivet i 2,5 år. Og så startet jeg å montere anleggsbrakke rundt land og strand, inklusiv til England, og sette opp fengselsceller. 2,5 år. Og så ifra da 1993 da? Ja, jeg tror det var 93 til... Faen at jeg glemte å ta CV-en inn i det. Ikke så... Ja. Men du holdt deg på med anleggsbrakke og montere det. Skulerigger og diverse rundt ferdige moduler. Ja. Jeg har holdt på å snekre og spikre på fritiden hele mitt liv. Ja, hvor lenge jobbet du med det da? Der holdt jeg på i 3,5 år. Og så begynte jeg å seile igjen. Til 97. Og så fra 97. Da har jeg seilet utenriks. En kort periode så var jeg på 5 år på et norsk-russisk fiskeriprosjekt som advisor for Austevoll havfiske. Altså 5 år? Ja. Altså... Du kan skrive Austevoll havfiske ifra juni i... juni i 90... 98, 99. Det måtte være 97, 98, 99. Nei, 99. Ja. Nei, 99. Ja, til 2004. Til 2004, ja. Og etter det da? Etter det så var jeg på en linebåt, og der ble jeg skadet. Mm. Yes. Ja, jeg har vært utenriksfart av meg. Jeg har hatt det veldig mye kjekt rundt øye i verden. Jeg ville bli sjømann, jeg vet. Ja, og så dum nok til å bli lege. Min far var en gammel. Jeg fikk prøve meg i sommerferie. Og så da jeg skulle begynne på gymnasiet, da jeg har lyst til. Da satte faren min foten ned og sa, nei, du skal ikke bli sjømann. Da ble du ikke det, men da var det artig. Ja. Vet du, det var jo noen kompiser som var ute og seilte på dem med penger, ikke sant? Og de kjøpte seg bort og skykker, og de hørte de gikk på skolen og greier. Men i dag er jo ting litt annerledes. Ja. Så hele familien min er sjøfolk, altså. Mm. Så du skal kunne være borte i halvannet år. Jeg har 14 måneder som den lengste. Og nå hadde jeg trått 3 fridager etter 13 måneder og gikk igjen og gifte meg med en som jeg var forlovet med i noen år, som var med meg som assistent de siste månedene. Akkurat. Så det har vært mange harde, lange økter. Ja, det var jo sånn. Linebåten jeg ble skadet på, og hadde 3 fridager på 5 måneder. Men du, den skaden skjedde, sa du, i... 2004. Ja. Før 2004? Yes. Har du vært noe syk da? Jeg har operert høyre kneet. Og der måtte reopereres etter jeg ble utsatt for ekstrem belastning på sjøen. Det er jo også innrapportert som yrkesskade, men jeg har aldri fulgt opp på skapelig vis. Ja. Jeg har nakkeskaden. Så ligger jeg fra 88. Ja. Jeg er operert for blindtarm. Ja, ja, ja. Men utover det har du stort sett vært frisk? Ja, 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 ja. Ikke, nei, aldri vært langvarig sykemeldt utenom den avbrekket jeg ble skadet i nakken i 88. Så da var jeg meg i 89 og var... Det er masse med undersøkelser av styrevesenet.
Det finner du av våre til utredning i Stavanger. Ja, det fikk jeg. Han som ville operere meg. Ja, han som opererte meg på Hagavik i ryggen, han ville ha nakken min operert, men jeg ble ikke engang innkalt på Haukeland. Han som opererte meg, han heter politikernavn. Jækla hyggelig kar. Det er ikke blå. Nei. Han heter... Verden er noe helt mye da. Det er en mann som var ja, nei, akkurat som deg, for å si det sånn. Han som undersøkte nakken min, han... skjedde han i Stavanger. Seip. Seip? Andreas Ottesen Seip. Nei, en ungdom. Jobber på Haukeland, hun er på Hagavik som ekstra for å følge ut kapasiteten der oppe. Jeg kjenner bare gammelskjert i Hagavik, han Sudman, sa oss. Jeg har ikke aning. Har du møtt han før du husker? Men du, hva var det som skjedde i 04? Du var på... I 04, ja. Så var jeg på en linebåt. Mm. Der står i skaderapporten at det samlet seg opp en masse med vatten på fabrikkdekk. Uten at noe merket det, for det var midt i en pause. Ja. Så hele mannskapet var vittne til det som skjedde, for de var i messa. Ja. Og vattnet stig, ja. Og du får en overhaling. Hva skjer da? Ja. Da begynte det å bli hurtigere og hurtigere. Ja. Og så fikk vi en ekstra sjø, og så fosset alt vattnet over. Og i stedet for at båten rettet seg opp igjen, så fikk han seg et ekstra slag og la seg skinnflat. Ja. Da var jeg akkurat på vei ut i bussen og hadde tørket opp noe søl som kom på denne små skvalpingen. Jeg trodde rett og slett skipperen hadde skiftet kurs fordi at han begynte å høgge og... Men i stedet for båten rettet seg opp igjen da, så la han seg skinnflat og jeg flaksa med ryggen føre. Traff et spisebord. Rundt det spisebordet så er det svingstoler. På den siden som jeg traff det. Og jeg hadde med runddansen over bordet og i det, og så over på andre siden av messa. Ja, og der landet jeg, og trynte inn i veggen der. Og slått inn i veggen, altså? Først traff jeg da bordet, så er spisebordshøyde med ryggen. Ja. Og hele rundturen var tvers over messa, ifra bussedøra. Først bordet, og så over bordet, og så rett i skottet på andre siden. Landet du på magen? Jeg landet på magen. Jeg hadde en kostet himmel i beina da jeg røyste meg igjen. Hva merket du da? Jeg var skambakka. Det... Jeg fikk hos skipperen og bord, så fikk jeg noe somidrol, er det det heter? Somadril? Nei, ikke somadril. Er det somadril? Ja. Somadril. Så han hadde skjøl. Det er ikke noe som finner medisinskister, men han hadde skadeskjøl i ryggen. Ja. Men bare for å gå litt tilbake. Du sier du var mørbanka. Ja. Har du vondt i ryggen? Verket hele skrotten. Ja. Og så klarte du å jobbe fortsatt? Jeg kom på beina og begynte å jobbe videre. Og, det som var problemet var beinesvikta en del. Men på grunn av smerte så fikk du somadril og skippet? Ja. De åt jeg i 2 dager, og så kuttet jeg det fordi at jeg var helt i svime av det. Jeg var i... Jeg gikk i... Selv om jeg bare spiste den kvelden, så var jeg helt i ørske dagen etterpå. Ja, det er ordentlig lottegift. Ja, nei, det er nok jeg aldri mer skal i skrotten. Og så sa du at foten din begynte å sikte? Ja.
Det var det som var, foten begynte å svikte, og det var, jeg hadde ikke balanse igjen i kroppen sånn som jeg hadde før. Er det høyre fot? Mest venstre. Høyre også, men det er mest venstre det ser seg ut i. Hvor lenge var du ute på feltet før du kom på land? Jeg var idiot nok til å stå resten av turen. Og så lovde jeg meg på ny tur. Hvor lenge var det? Så jeg var ikke til lege før i romjula, og da skjedde det 24. november. Altså til lege en måned etter? Ja. Og da fikk jeg utskrevet Atrotek. Og... Skaden skjedde rundt 24. november? Det var 24. november. Så oppsøkte du legen da i desember? Ja, det var da vi kom til landet. Det var til sjømannslegen i Bergen. Så da ble du undersøkt, og så fikk du Atrotek. Ja. Og som plager hadde du når du var sjømannslegen i Bergen? Nei, det var verking i ryggen og verking ned i beina, og det var... Nå hadde vi gått med den alvorlige nakkeskaden før, så kanskje smerte, ikke smerte, det vet jeg ikke. Jeg går med gibis. Og tannpina, den var ingenting. I forhold? Nei. Nei. Men du, når du var undersøkt i Bergen, ble du sykemeldt? Nei, jeg reiste rett på sjøen igjen. Jeg ble forespurt om jeg ville sykemelde, så jeg sa det at jeg hadde lovet meg på ny tur. Og lover du noe fiskeri, så bør du holde deg hvis du har lyst til å fortsette å jobbe i fiskeri. Ja. Og så gikk det på neste tur da? Det var et helvete. Ja. Så snart det ble stampesjø. Slingringer, det gikk brukerne. Men så snart det ble stampesjø, så ble det et satansverk. I ryggen og ned ved beina. Så jeg ble sykemeldt så snart vi kom fra den turen. Men du klarte å gjennomføre? Ja, jeg gjennomførte turen. Det var torske nok til ikke å reise hjem fra Færøyene. Jeg var inne med en mann som tørna galen på feltet, klikket for Iderium. Så burde jeg egentlig ha følt han hjem i stedet for å gjennomføre turen. Ja, han misset en tur, for det er på grunn av at han ble stoppet, han var full, han kom på flyet. Og så kom han igjen i Tromsø, og så gikk han på hele turen på fulla i Lammekjæringen, og jeg tog dønn alkoholisert. Så etter tre døgn så møtte han veggen. Hvor lenge er dere ute i tide? Til båten er full, og det... Kom du på land igjen i januar da, eller? Jeg kom på land igjen i, akkurat datoen husker jeg ikke, det var i februar. Ganske godt ut i februar. Jeg har lyst til å se litt hvordan båten er, så kan du gå inn på Tore Steinseth med små bokstaver, så finner du han på YouTube. Jeg har holdt på og hatt med meg en proffkamera på sjøen i hele russiske prosjektet og hele veien. Så jeg sitter med 5 timer dokumentasjon på hele greia, så sannsynligheten har ikke problemer med til å dokumentere at... men du Tore, ja. Du kom på land da, så ble du sykemeldt. Yes. Og det var på grunn av rygg og beinsmerter. Det var ryggen og ned gjennom. Og begynte med en gang til fysikalsk behandling, sentrum fysioterapi. Han driver veldig mye akupunktur. På slutten så setter han nålen rett inn i ryggen. Han hadde fått sin utdanning oppe på Haukeland med å stukke lik sånn. Og da var han noe djupt ned i bak i ryggen. Ble det noe bedre da? Ja. Det klarte å løse opp muskulaturen, og bedre ble det vesentlig. Det var sånn at normalt sett når du kommer fra sjøen, så stivner kroppen fordi at du hele veien har bevegelse. Så normalt sett så stivna du, uansett, men da, det var sånn at jeg omtrent kraup.
kort sett gikk jeg med hele, ifra jeg ble skadet, så fikk jeg et, det var sånn, neopran, kort sett. Og jeg var inne på ferien, og så kjøpte meg et spillkorsett oppe på apoteket. Og eneste vetige siste undersøkelsen var at det var at han anbefalte at jeg skulle begynne å gå med korsett. Så jeg går med spillkorsett. Du bruker spillkorsett fortsatt? Ja. Så nå har jeg fått det skikkelig tilpasset og går med det hele veien. Og det... Ja. Men du, hvor lenge var du sykemeldt da? Jeg har, var sykemeldt et år, og så prøvde jeg med på sjøen igjen. Reiste til Lisboa og var med på to taubåter som ble hentet hjem. Og så gikk jeg rett til sjømannslegen og bøgget beskjed om at jeg ikke bruker den på sjøen lenger. For det ble så mye krampa i venstre foten og styrevesen at det... Jeg hadde for lite kontroll. Jeg var usikkerhetsfaktor, rett og slett, ombord. Men da hadde du fått sterkere smerter? Ja. Da... jeg har gått til en manuellterapeut etter den første fysioterapeuten. Og en av treningene der, det er å presse sammen. Og den veien. Hva heter han? Han heter Kåre... hva er det et navn da? Ja, når den ligger i papiret. Og da, med, akkurat med den bevegelsen da, så går venstrefoten hele lår og alt, det går rett i krampa. På akkurat de bevegelsene da. Så det var en av de tingene som ikke jeg kan. Jeg kan gjøre de bevegelsene hvis jeg bøyer meg fram. Men så snart jeg retter ryggen, så er det et eller annet som kommer knip, så snart jeg begynner med de bevegelsene. Men etter at du kom hjem fra din tøyvalgten på Fremskolen? Så har jeg gått ett år på Noroff-instituttet på film- og tv-produksjon. Men du ble sykemeldt? Ja da, jeg ble sykemeldt. Ja. Så jeg fikk 4 år midlertidig uføretrygd, og etter det nye systemet nå så er jeg da på rehabilitering 4 år. Hagavik har avskrevet meg, jeg vil ikke operere. Egentlig så bør jeg skifte ut 3 skiv i ryggen. Nei, det skal du ikke gjøre. Jeg kan fortelle deg noe, men vi kan ta etterpå. Ja. Så vi fikk midlertidig uføretrygd i 4 år, og ja. Du går på arbeidsavklaringspenger, sant? Yes. Hva er det du ikke klarer å gjøre i dag som du kunne gjøre før? Altså før ulykka? Før ulykka, så er det... ja, hva er det jeg ikke kan? Så snart... Jeg kan ikke sitte rundt om i en sofa, behagelige stoler. Jeg må opp. Jeg kan ikke løfte før at... jeg bare står der i lås. Jeg har lært meg til en del bevegelser. Hvis jeg må ned der, så må jeg hele veien gå ut der for å ha styrke og kunne røse meg igjen. Hvis jeg prøver å gå ned der, så er det null styrke, og der er, blir momentant smerte ut av det. Men det at du ser at du ikke klarer å løfte, er det på grunn av at du har redusert kraft, eller at du gjør vondt? En kombinasjon. Det setter seg en kil inn, og så blir det jævla vondt. Og kommer jeg i feil med den foten der, så går den i krampe. Det... hva mer er det ikke kan? Pule! Jeg har sterkt redusert følelse i alt som ligger til under stressometer. Jeg holdt på å pisse på meg ganske mye ukontrollert, men det har jeg fått kontroll på. Så snart
et nydelig med dame, og gubben vil opp. Men så snart jeg begynner å skal bevege, så kutter rett og slett. Jeg har ikke følelse igjen. Ja, men hvis du ligger på ryggen da, så må du gå på den. Da går det greit. Ja, for det? Yes. Ja. Så jeg har ikke gitt opp seksuallivet. Men misjonærstillingen kan jeg ikke gjennomføre. Jeg har til og med laget video av en korsett mitt, for det her er da sånn borrelås i. Jeg har fått et med, på grunn av trening og alt, for å få det blir så mye svett ut av dette, så. Hvis du går langs kajen i veien, hvordan blir det da? Nei, gå. Så lenge jeg får lov å gå mitt eget tempo, så går det greit. Men skal jeg rusle, så er det jeg stiv som en stokk. Får du vondt i begge benene? Det slær seg ut ifra ryggen, og så går det ned i hoftekammen, og så ned i, på innsida og på. Ja. Når du har de tankene da, hva gjør du for å få disse vondene? Tøye lengst mulig, i alle retninger. Men er det sånn at hvis du setter det, at du vet? Nei, det er gift. Jeg har stadig vekk tøying flere ganger for dagen. Når jeg går inn hele veien og prøver å presse kroppen lengst mulig. Og så plutselig ser jeg, og da er det på plass igjen der bak. Her er det, det starter opp i det området her, og så blir det krampene over i hele når den setter. Jeg var veldig aktiv natteravn før jeg ble skadet. Etter det så har jeg klart å gjennomføre 4 timers ture en 8-10 ganger. Ja. Men hvis du er ute og går tur der, i Bergen er det noen få matter, ikke sant? Jeg går ganske mye, det er det beste jeg gjør. Er det forskjell å gå oppover bakke versus det er bakke? Nedover bakke er det verste. Det, ja. Hold igjen, det er... Jeg elsker naturen, og jeg har prøvd meg i naturen igjen. Ikke noe å sykle? Nei. Har du prøvd å sykle? Ja. Hvordan går det? Kneder å sykle. Ja, men får du det? Vondt i ryggen og utstående reiser? Jeg har ikke prøvd noe aktiv sykling. Når jeg gikk til fysioterapeutene, eller manuellterapeutene, så hadde jeg skikkelig oppvarming på ergometersykkel, og det gikk greit. Ja. Jeg har ikke syklet siden jeg var 15 år gammel. Ja. Så det har ikke vært... Hvis du ligger i senga da? Ja. Ligger du på ring eller på siden? Hele veien vekslende. En av de viktigste tingene, det er å få komme seg over på siden, opp med beinet, og så får jeg presse meg selv over. Og da klarer jeg å løse opp igjen i deg. Ja, så du ligger altså nesten liksom til der med fosterstilling når du står der? Nei, det blir mer stabilt sideleie, fordi at, men også i foster. Men stabilt sideleie, da... Jeg snur meg flere ganger for natten. Men er det uansett hvilken side du er på i stabilstillingen? Er det bedre å ligge på høyre eller på høyre? Jeg legger meg over rett og slett for å få knekke meg på plass igjen også. Men har du inntrykk av noe som sklider ut og låser seg? Ja. Det... Har du inntrykk av ryggen din er slaktet? Ja. Jeg vet ikke om du hørte smellet bort til deg. Men altså... Og hoste altså. Jo, men... Altså, nå har du vært en spånn en treffe. Ja. Jeg ga meg en spånn en treffe. Da knekket det masse her. Ja, det er møkkene igjen her. Men også er det viktig å forstå at et hvert ledd kan du få en lyd fra. Ja da. Og den lyden betyr ikke noe annet at noe som går ut av stilling eller etter annet.
Vi sa at du kan jo tenke kinder da. Yes. Og jeg må si at følelsen at noe er ustabilt, eller at du må ha lite kontroll på, det er ikke det samme som at ryggen er slakken. For å si det sånn, når jeg kommer krypende til manuellterapeuten, og han knekker den på plass igjen, og jeg kan spasere ut etterpå. Ja. Og når han klarer, og jeg kommer der og sier, nei, i dag er det ilt der, ja vel. Og så knekker han den på plass igjen, i dag er det ilt her, ok, så da må vi opp der, og så... Det her tror jeg faktisk var litt videre penger. Ja. Jeg vil si at denne slasket til ryggen har vært opptatt av helt fra i 1975. Og har vært operert stive av ryggen under antagelsen av at det var slasket rygg. Ja. Og når man ser på røntgenbildet og så videre, så kan det se ut som om. Og etter at vi utviklet nye målemetoder, har vært på jakt etter med ordentlige målemetoder, ja. Så i 1995 har enda ikke sett en slasket rygg. Symptomer, ja. Som du har. Du har ryggen din, du har det. Ja, det har jeg ikke det galt, det er for deg. Men forståelsen av at det er for stor bevegelighet i din alder, altså du er så vidt ferdig med puberteten. Ja, jeg er drittunge, jeg skal jobbe i 30 år til. Hør da. Det der har vært altså en feiloppfatning i en drøss med år. Og du kan si at i dag nå, du kan si at det her, du skal skifte ut tre skiver, jeg tenkte jeg skulle komme inn på det. Ja, det er kirurgen som sa det, han ville ikke stive av. Det var ikke aktuelt. Ja, men hør det her. Altså, han drevet om mål på skiveproteser. Og vi nå har på avsluttet en studie hvor vi har sammenlignet konservativ rehabilitering med skiveproteser i Norge. Ja. Altså, det er helt klart at konservative behandlinger er like bra, mye billigere og færre komplikasjoner. Faktisk. Jo. Fordi at det som har vært trend, ikke sant? Om smerten kommer fra en skive, det er fortsatt uklart i dag. Du kan si at før så er det av det her en ikke noe skive. Asset folk som har null skiver, bør ikke ha vondt i ryggen i hele tatt. Og så har du folk med nesten normale skiver, skitvondt i ryggen. Ja. Ikke sant? Så det er viktig å skjønne her nå at selv om det kan se ut sånn på et bilde, så er ikke det vi sagt at der er årsaken til mine plager. Nei. Jeg synes den største forskjellen før etter skaden, det er hvis jeg skal opp, og så skal jeg bakover der. Og det... Når jeg var oppe på bosset og hadde myelografi, fikk jeg tilbud om... jeg blir bare tenke på det. Når jeg tilbud om å ha morfin. Jeg bare gikk rett i svima når jeg sette inn. Kjente smerten opp, og våkna opp igjen. Og til og med da, den der, andre veien. Ekstensjon. Ja. Så var det et sånt helvete at... Men hvis jeg forstår det rett, og det er viktig at jeg skjønner det riktig, så alt som går med rygg bakover, ja. Er helvete. Ja. Rett og slett. Det er rett og slett ekstensjon, som vi kaller det, ja. Eller bakoverbøyning. Som øker ryggsmerten, ja. Øker utsåringen av bena, yes. Og så også medfører at ereksjon forsvinner. Tension. Ja. Men ereksjon kan det også forsvinne liksom, på grunn av smerte. Ja. Det... Når du ligger på rygg, så har du jo det greit. Ja, snakker jeg har rette puter på rette plassen, så... Så du ser at alle ekstensjonsbevegelser, myelografien så viser da innsnevring så snart utslåning til venstre vei. Ja, men det går til begge, men det venstre så er den så går skikkelig i kramper og
Det som man kaller for stenose, da, altså innsnevring. Er det noen som har vurdert og sagt at vi skal ta oss og gjøre plassforholdet større? Jeg er operert på Hagavik, der de har laget bedre plass på to plasser. Ok, så du har vært der? Ja da. Ja. Og det økte smertene, men det reduserte lammelsene. Det som var nummenheter, mer eller mindre kronisk hele veien før operasjonen, den er vekke. Ja. Sånn at, og siste røntgen har vært det, så viste det vesentlig bedre plassforhold på de opererte, men det var en til som godt kunne opereres for å gi bedre plassforhold, så vet jeg oppfatter. Ja. Men det ligger også i papirene dine. Ja. Det er jo en grunn til at jeg kan putte din i sekken i morgen. Det er galskap. Det her må gjøre det så ordentlig. Men det er svært viktig for meg å gå frem til hvordan det planer er. Jep. Det er liksom helt sentralt. Vet du, når jeg begynner å omskrive og skal være, snakke sjømannsspråk med meg som har vært på sjøen i hele livet, og jeg begynner å omskrive da han, og får det til at han falt på et salongbord. Jeg blir så oppgitt. Men hør det her. Det der skjønner jeg godt. Landkrabber som aldri har vært på sjø, de vet ikke hva de snakker om. Nei, nei. Så du kan si at hvis du har mye, altså si, mye væske på dørken, så får du bølge. Vet, fri flyt. Ja, og så er det veldig sånn at du går båten, og så kommer bølge etterpå. Ja, det er det som jeg ser, så får du den. Ja. Så det er en haug med båter som forliser på grunn av det. Ja, og så er det jo da vanskelig å begynne å rette seg opp igjen. Ja. Så, du kan si, jeg har vært i god i ferie. Nei, los, jeg spinn takk i hele når jeg så kokken kom flygende gjennom messa, men plutselig så var det alle stormer på døren for det at de oppfattet hva galskap det var. Ja. Du kan si at jeg har vært med på jeg fikk en koronavirusutning, så det var måtte være 16 år da. Men på ferge over Vestfjorden har det vært masse. Det har vært masse dritt der. Og jeg husker en ting som var når det var ordentlig dritt der, måtte spenne fast bilene. Det var noen biler som aldri fikk være med, og det var biler med hengende last. Nettopp av det samme. Yes. Jeg husker jeg stod jo til Rorstad, vet du, så hadde vi en gammel norsk kommandosoldat. Han hadde vært kjempet i Normandi og... Virkelig en av de gamle gode. Jeg måtte slutte, for det var jo den manntrafikken sin på dagen, og det var jo like plikt på sjøen som det var. Ja, da. Og var ikke de oppe like plikt, han ble så forbannet, han så bare blant av. Han var i sin egen drømme der. Nei, altså, han måtte slutte. Ja. Hvis han ble sint og sånn, så han plutselig. Og det har nok det her med sånn, jeg kjenner jo sønnen, så han sa at når de stormer maskinen i været, de så ikke noe. Nei, det var bare når du blokkerer det. Ja. Men nok om det, jeg sto til Rors og Sydvest storm og greier, og så gikk han inn i bestikket, og sa til meg at du kan jo legge henne når du ser det ditt. Og du vet, jeg hadde jo ikke gått nok over til landet, og så tenkte jeg, det er jo bare sitt kurset. Og jeg så jo ikke, så kom, fikk vi en place i landet. Og vet du, han holdt på med noe etter landet, og jeg hørte bare smart nok. Kommer han ut av den jævla tullingen, har vi ikke tenkt at vi skal senke skuta heller rett og opp? Da fikk jeg så... Det er urte. Ja, nei, det er... Ja. Greit. Det er ikke uten grunn at det er en masse med skott i lasterom. Men bare for å oppsummere, Tore, så er jeg sikker på at det er riktig. Du kan si at all sitting i, på sitt behagelige røvla, problematisk. Jeg går ut ifra at du har problemer med å komme deg opp av dem også. Ja. Det... Etter korsettet jeg begynte å bruke det, så har det blitt en del bedring, men
Det som er problemet, det er rett og slett at jeg kjenner ikke hvor tid det begynner. På samme måte etter begynner korsettet. Ja. Sånn at jeg skal da begynne å røyse meg igjen, så kan det være skikkelig helvete. Ja. Da har du altså problemer med å løfte, ja. Og det skyldes kombinasjon, smerter og redusert kraft. Ja. Så har du redusert følelse i skrittet. Jep. Altså rundt skrotum eller pungen på... Og så... Vanlig misjonær, da mister du potensen. Ryggliggende går greit. Du får krampene startet i venstre lyske, og så går det ned i beinet. Du har størst problem med å gå nedover bakken. Ja. Ikke sant? Du må ligge stabilt sideleie når du sover. Jeg varierer, men det er stabilt sideleie. Ja. Jeg går ut ifra at du ikke er den som legger deg rett på rygg. Nei, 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 nei. Nei. Det kan jeg bare glemme. Ja. Det... har jeg to dyn i køyene. Den ene bruker jeg til å justere under meg, og den andre den har jeg over meg. Luke, du, har du inntrykk av at du kan våkne om morgenen med krampe i venstre? Jeg våkner flere ganger i løpet av natta, på det verste. Det krampe i venstre? Ja. Til begynte med så gifte jeg ut køya, og så brukte den som treningsgreie. La rett og slett madrasser på dørken, og brukte den. Det å klare å komme seg ut av køya på normalt vis, det var helt umulig. Og så alt som har med bakoverbøyning av ryggen å gjøre, trigger ryggsmerter, og utstråling og kramper i mest til venstre vei. Mest venstre, yes. Har jeg fått alt med meg? Ja, er det mer å brodere ut? Hva er det i dagliglivet som du har problemer med? Det aller verste jeg kan gjøre, det er å stå og vaske opp. Jeg har en kamerat som bor i samme blokka som meg. Jeg lager mat når han vasker opp, så jeg har det jævla greit. Men... Er det noe som fritidssysler du har sluttet med? Jeg har begynt å danse igjen. Jeg har alltid vært veldig glad i å danse. Og det er etter jeg begynte med korsettet, så har jeg mye bedre kontroll på beina på dansegulvet. Så jeg er veldig glad i å bevege meg. Så det er... Men jeg har jo bevegelser som jeg ikke kan gjøre ned der med tangoen. Den er jo helt umulig. Og... Jeg går ikke i naturen lenger. Jeg er avhengig av parallellganger når jeg skal gå noe særlig. Ikke sånn som hvis jeg har vært en... Du må gå i hjulet til lenge, det da. Ja. Da trigger det momentant. Så da må jeg ha... Jeg satt på bussen. Før jeg begynner med korsettet. Hvis jeg satt på bussen i et kvarter, 20 minutter som det tar, så måtte jeg rett og slett jeg måtte dra meg opp, og så må jeg ha da, et par hundre meter og så gå for å få kontrollen ned på beina. Rett og slett. Det... Det er et helvete, for da kan det ikke lange ut. Jeg må slenge den ene fra foten framfor den andre for å slenge sånn der jeg skal gå. Så snart jeg må løfte og gå, da... Ja. Greit. Da kan du ta... Jeg bor i Sjølve Bergen. Det er 20 minutter inn til sentrum. Jeg flyttet ut fra Sjølve sentrum for 3 år siden. Det ble for dyrt når jeg ble... ...havnet på fattigkassa. Så det er, ja, Haukeland, sykehus og
10 minutter til med buss. Ja, det blir den retningen om. Ikke den veien. Det går nå 10 minutter for å ta bybanen i stedet for å ta bussen. Og den er mye mer behagelig. Ok, det er kanskje ikke din... Men som sånn støt gjør det jo. Hva? Altså støt gjør det ikke. Men det er så det verste på turen på sjøen, når man begynner å stå på sjøen. Ok, takk. Og... Så hvis du bare står med din oppmerksomhet, ja, da er det bare en annen som står på. Kan du gå på tå? Ja. Og så går du på her da. Det går greit. Ja, takk, ja, så bruker han det. Ja, og så skrur du deg mot meg, og sånn, og så setter du deg på huk. Ja, akkurat det punktet her, så er det et skikkelig helvete. Så er det en stikk, og så... Ja. Ja. Hvis det går ut der, så er det ingen problem. Så er det takk. Ja. Hvis du snart ikke bort i den der, så kommer jeg ned til der, og så skal jeg litt videre nå. Ja. En misser. Ja, og, men det kan jo skyldes at du får en sånn smertebeting. Ja. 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 Ok. Så står du med ryggen oppe. Og så bøy du deg bakom. Bare kom bak. Ja. Du er jo... Yes! Hvor? Og ned i beina. Ja. Ja. Månedene. Det er sånn som hører med. Jeg forsøker å bli mer aktiv. Ja, det... Når folk sveiper, og... Jeg skal gå på noe på noe. Men altså, det... Altså, det som skal være klar med, er at aktivitet gjør vondt. Men du klarer ikke å skade dem, nei. Nei. Så det er litt viktig å ha med. Jeg prøver hele veien å presse meg lengst mulig. Ja. Og det må du fortsette. Ja. Så bøy du over til høyde, sånn. Og det er greit, ja? Ja, det er litt sånn noen små stresser, men ikke noe. Og så tar du til venstre. Hva er det da? Ja, det er... Det er to litt forskjellige følelser i fara, men... Men hvis du står til... Over til venstre, sånn. Stå til venstre. Ja, ikke sant? Så hvis du bøy deg rett til venstre, du, og så bakover, da blir det enda verre. Ja, da vil han ikke. Ja. Det kjenner så glad. Ja, gjør det vondt omkast det her? Ja, det går ned og ja, det hele. Det stemmer. Men hvis du bøy knærne da, tar du gulvet da? Ja. Ok. Da kommer jeg i den. Ja, og så opp igjen. Så egentlig å bøye seg foran deg, det er egentlig greit, det er liksom... Er det snart det folk kommer da? Ja. Mens vi står på dansegulvet, hvis jeg skal prøve å gå ned med damer der, det går ikke. Men det er helt annet, for da får du en sånn kombinasjon av det. Ja. Så selv om du går forover det her, så får du bakoverbøyning, sidebøy. Så omtrent, det er omtrent det samme som skjer hvis du tenker at du går litt sånn, og så går du frem med foten og får du ekstensjon her. Mm-hmm.
Og da kjenner jo du det mye bedre. Ja. Da legger du opp på benken. Ja. Da var vi ikke mer over. Ja. Du har fått følelsen tilbake, og etter motivert at litt bedre kontroll med omlapping og det var. Så det... Så du hadde det... Det startet vesentlig bedring etter at akupunkturen og fikk løs opp på alle de tingene. Ja, men jeg tenker på med omlapping og avføring, så hadde, var jo du på grensen til det vi kaller for køve i krigertidlopp. Nei, altså det betyr et forsøk på nede på nerver her, sånn at du mister følelsen for at det er vanskelig å konsumere. Rett i operasjonen så blir det på å sprenges totalt, for da fikk jeg visse, men det gikk over. Ja. Det var lenge før jeg kramp rett opp i ryggen. Beklager, men du sa det igjen for at dere tenkte dere til rik og sier bare surfest, vet du. Den har jeg ikke vært med på før. Kan du legge deg på høyre side? Nå slog opp i et punkt der oppe i den der. Så det var jævelsk. Ja, du vet, i Nordland, jeg skjønner meg. Gjør det jo? Nei. Ja, vi gjør det oppi her. Men det du ser her, du... Det var ingenting på høyre siden. Men det du ser her, du... Ja. Når jeg gjør det, det er egentlig jeg gjør da, det er ikke det at vi hopper. Men du får sidebøy i ryggen. Ja. Så den smerten som går der, ja. Den kommer fra ryggen, det er ikke noe tid om. Det er uomtvistelig, slik. Ja. Jeg ser at jeg har oversikt over situasjonen. Det skal bli godt med en Nobligan retard, 10 milligram da jeg er ferdig med deg. Ja. Og så skal jeg sove ut i Trondheim før jeg tar flyet ned igjen i morgen. Ja. Og jeg er helt sikker på at jeg ble ferdig en gang for alle minutter, så
reiste jeg tidlig fra byen i dag, så hverken vær eller vind, at ikke noen skulle stoppe meg. Enten skulle jeg i Oslo, eller så skulle jeg. Men i Oslo var det ikke kort i dag, for det var spennende. Ja, jeg skal ned i morgen, så... Jeg bor i Oslo, så pendler jeg jobben litt her, så... Jeg er nordlending. Hvordan er det med deg? Han er ikke nordlending, han er jo Finnmark. Han er ikke Hammerfest. Jeg har hatt mange diskusjoner på det. Alle er nordlendinger. Til og med Finnmarker sier jeg det. Jeg er ikke Finnmarker, jeg er nordlending. jeg er ikke nordlending, jeg er Tromsøvei. Tromsø? Norges, det er tre byer av Norge som er siste byen. Oslo er en veldig grei by. Bergen, Tromsø. Oslo liker ikke helt. Ja, det er en flott by. Jeg har sikkert aldri funnet et miljø der, som jeg prøver å si. Ellers så klarer jeg ikke som ofte å finne miljøet trives i momentant. Men Oslo, det har aldri blitt noe. Oslo er en mye finere enn mye å ta det. Det er faktisk ikke mye lettere å komme til plass med folk i Oslo enn i Trondheim. Ja, men det er Trondheim er alltid. Men det var lenge siden jeg var det. Fiskerimesse. Innsjekket for fiskeriforvaltet. Fiskeskanser. Det er fiskeriforvaltet. Selv en del av meg. Det er deg på sjøen. Hadde vi fått fiskeren så fast. TV2 har levert en del fiskerimaterial til. Og derfor har jeg fått ut at ok, det er altså litt betalt hobby for å prøve å satse på noen år. Ikke helsa vil lenger. Så jeg har sett mye på internett og skriver og bare redigere seg etter min kropp og kollapser, så jeg får ikke redigere noe mer bilden for øyeblikket. Jeg får åpne et arkiv som jeg trenger, som ble i løpet av 30 år. Tror jeg kan si deg en gang at det her ikke var enkelt deg klær? Nei, det er klart det. Det er flere som har sagt. Og jeg kan godt, uten at jeg husker, jeg har jo ikke plass igjen opp av tiden, men jeg husker jeg gjorde det. Ja. Du kan si hvem du kan, og det som er veldig vanskelig, det kan jeg si. Jeg vet ikke hva du har kjent det. Nei, det er... Jeg kan ikke hva du kan. Ja. Nei, det er dokumentert. Og da er det jo en, altså det vil være en tenkbar sammen. Yes. Så, hvis ikke det er påvist, og du har det vi kaller for, som du sa, kirurgen skulle bytte tre skiver, så tror jeg det at, ikke sant, du har jo jobbet da du var litt. Det har det. Som vi alle sammen. Og så er det noen som får mer slitasje enn andre. Ja. Så hvis du skjønner min hodepine, så er det at hva er slitage eller en naturlig prosess, og hva er traume? Ja. Sant. Og for å si det mellom hva sagt da. Det er ikke enkelt. Så var du jækla peis, for å si det på godt nordårsk. Ja. Jeg vrir om peisen.
Ikke jeg da, men diagnosen. Ja, da. Yes. Men du skjønner jo det her, ikke, og som jeg sier, jeg gjør ting ofte. Ja. Jeg vet andre noe som jeg også kan gjøre. Det betyr at man må jo se, hva er det som er... Hva er det som er utenfor i følgene? Hvis ikke... Om du blir kastet av det, og det er sånn. Hva har skjedd da? Jeg vil si at det var ikke til stede i helder at jeg ville ha fått samme plagene, for det at jeg vet hvor stor forskjell det er før og etter. Jeg skjønner det. Ja. Men i kant og ettersett over det, ja. så tar man da bilder, så tror man jeg har sånne slitasjeforandringer. Det tar år for å utvikle. Ikke sant? Men det er ikke gjort heim. Nei. For eksempel. Så, bare at du skjønner, for et håndtrekk, men hva konklusjonen er, kan jeg ikke si. Jeg bare sier til deg at det her ikke er Nei, det var rent håplighet at jeg ikke gikk i land til juli i alle fall. Men jeg har jo håp om at det skulle bli bedre igjen. Jo, men det er jo sånn vi har det før. Ja. Jeg har alltid likt å være i aktivitet. Og så lurer du, så skulle du sett om det rett når det er klaringen er ferdig i går, og det kan jeg si. Ja. Jeg er klar over hvis du har tid til det, da. Det koser også, for det er ikke så like ting. Tor Steinseth, ja. YouTube. Ja. Der finner du Hauge Senior, og der finner du Norsk-Russisk Fiskerisamarbeid, og der finner du... Ja, du kan bare være på YouTube og se dumme blomstslag her. Gammel dame, så jeg holder på å intervjue noe vi holdt på med seg i sommer. Jeg fikk gå inn på TV2 for 5 år siden. 80 år gammel dame, i går. Hvorfor gang i dette navn var enkle meldinger til TV2. Ta saken, bang! Nå var de med oss i den kvelden, og hun fikk beste oppslaget du kan drømme om, pluss at hun havner da nede i Danmark. Hun er opprinnelig dansk. Så hun fikk plutselig en haug med gamle kjente igjen, og dermed har livskvaliteten henne øka, så... Det er svært viktig. Men du, en annen ting som jeg kommer til å skrive her nå, hvis jeg mener at det er noe tiltak, behandlingsmessig tiltak, ja. Som helst for deg, så skriver jeg det også. Yes. Kirurgen har anbefalt at jeg fortsetter med manuell terapi. Nå må jeg søke på nytt igjen, fordi at innen jeg fikk... Jeg har ikke holdt på noe med manuell terapeut eller noe på en god stund. Etter operasjonen fikk jeg beskjed om at jeg skulle ikke ha behandling. Jeg skulle bare gå tingene til uten behandling. Det ligger til en litt sånn eksperimentell greie, fordi at tidligere de fjernet så da vingene er bak i, eller da. Ja. Noen ganger setter jeg på plass igjen. Men... Så er det på en måte for grov. Ja, det er jo... Hvor lenge siden det er operert? Nei, nå er det lenge siden. Til 10 år siden? Hæ? Til 10 år siden? Nei... Halvandet. Alt det er jo gjort for lenge siden. Ja, sist jeg var oppe så var det, den ene den var ikke grodd skikkelig, den var bare innfestet med bruskdannelse, og han var ikke skikkelig grodd, den ene altså da. Resten de var skikkelig grodd. Ja, for de har jo ikke avstillet ingen. Nei. Nei, det er bare brettet til siden, så de har... Ja, det er da buet, som vi kaller det. Ja, og så har de da, for å komme til, så har de... Jeg må nesten se ordentlig på bildene og... Ja. Men som sagt, det er ikke en enkel sak der. Nei. Jeg har bare bittelitt rånne her.
Og det som er, derfor er det sånn som er en sak, det er viktig også at man skjønner rommet. Sånne som der har jeg sett mange sånne, altså man blir så forbannet på det offentlige og lav og mistro. Altså man kan jo gå av konseptene om hindre. Når behandler han på NAV, begynner å sette seg på puben som du pleier å gå på, og så begynner å skjelle deg huden full. Hva gjør du da? Har du lyst til å begynne å bruke knyttnevene da? Ja, jeg har jævla lyst til det. I stedet for at jeg skrever det, så har jeg dokumentert sak hele veien hva. Bang, bang, bang. Og så er det jo dessverre sånn da, at enkelte i offentlige kontorer, de har så liten integritet. Ja. Altså, de klarer ikke å sette seg ut og si at ja, men det her er faktisk mitt mandat. Jeg skal prøve å hjelpe den personen. Ja. Uavhengig om man liker den eller ikke, det har vel ingenting med saken å gjøre. Og du kan si at ditt integritetsproblem er jo faktisk slik sånn som, du kan si, det er bestandig en debatt om helselæsen og så videre. Men det er faktisk sånn som er viktig å skjønne, at hver nordmann har lik rett på undersøkelse og behandling, uavhengig av bosted, uavhengig av inntekt og uavhengig av etnisitet. Det får jeg også skrevet litt dramatisk om, at jeg begynte å lage politikk ut av det, for det å lage sine egne regler i stedet for å følge Norges lover. men vi ser det. Ja. Vi ser det. Og det er... Altså, jeg har jo hatt mange... De har jo godkjent oss yrkesskade, men det begynte med, så kalte det for midlertidig yrkesskade. Men du vet... Utifra en telefon til en fysioterapeut, og ikke til legen min. Mot sykehuskontoret, godkjent sin yrkesskade. Og så kravene for det, er noe helt annerledes enn kravene til forsikringsselskap. Fordi at yrkesskade, altså hvis du tenker på yrkesskadeforsikring, så er det nok med en plutselig uventet hendelse. Ja. Det er nok for trygdekontoret. Det er aldri nok for forsikringsselskap. Det er altså statens pensjon uansett. Ja vel. Og det er viktig å være klar over, fordi at jeg har jo stått med folk hjemme. Hvor kjennes myrkeskade? Ja, det er jo greit nok. Men det er andre, det stilles andre krav. Det var litt underlig å høre, fordi at advokaten min på klagekontoret på forsikringssaker, hun kjørte i retur. Det var en sak som hadde gått like til Høyesterett, for det de avviste da. Og så henviste saksbehandleren til den og den saken da. Og den saken, den hadde gått like til Høyesterett, og den, pasienten vann hele veien overfor forsikringen. Og det var grei skuring, bang. Og etter han fikk den i retur, så var det han fant ut at nei, jeg må begynne å finne på noe nytt igjen, så nå har han funnet på å skrive opp til deg. Så jeg er spent på hva. Men det liker bare klar om det, for det er en kjensgjerning. Yes. Det er en kjensgjerning. Han har jo hatt saken for trygderetten også. Ja. Hvor jeg sier at jaha. Det trygden har gjort er faktisk feil. Da er det klart. Og så er det andre motsatte til trygden har før gjort. Motsatt feil. Ja. Men som sagt, at det her med yrkesskadebegrepet innenfor trygden, du har ikke de samme kravene som forsikringen. Ja. Da er det andre. Ja. Det er derfor jeg forklarte deg også, yes. Det er åpenbart også videre. Jeg har helt til å få min erstatning av åpenbart, og der har jo vært en del mot frem og tilbake. Og min erstatning, sant? Det er jo også sånn med min erstatning, så skal du ha en invaliditet større enn 15%. Ja. Hvis ikke, så får man ikke mer. Nei. Det er sånn som jeg kan, utover at det er ikke penning. Jeg er hverken jurist eller noen ting. Men jeg skal jo ikke oppføre meg som jurist, jeg skal oppføre meg som en doktor, og så skriver jeg en god erklæring.